Hallo! Nå vlogger jeg med det svære kameraet her, fordi jeg tenkte å gi dere en leilighetstour. Altså, unnskyld meg. Dere har jo aldri fått en leilighetstour fra meg. Som mange av dere vet, så skal jeg flytte i juni, så det blir veldig spennende. Jeg hadde besøk av fotograf som tar bilder til annonsen i går, og derfor er det veldig ryddig her nå. Veldig ryddig. Det er en ganske maksimalistisk leilighet, fordi at jeg har veldig mange ting, og leiligheten er 48 kvadrat. Ja, that's how it is, men jeg tenkte i hvert fall at siden jeg skal leie ut den leiligheten her, så tenkte jeg at det er en fin måte å da lage en leilighetstour, sånn at hvis det er noen av dere som er liksom på min alder eller eldre og er ute etter en leilighet å leie, så kan dere da se leiligheten min i denne videoen og tenke den er interessert i, og så kommer jeg til å lenke annonsen under. Jeg bare sier det først, altså ikke kontakt meg for å leie leiligheten. Jeg bruker et utleiemeglingsselskap, sånn at jeg ikke skal for det første styre med å finne en til å ta over, og ditten og datten, eller til å leie leiligheten min, så ikke kontakt meg. Jeg kommer ikke til å hjelpe dere med noen ting, dessverre, for det her er ikke min oppgave i det hele tatt. Så kontakt megleren som står i annonsen, og så det hjelper liksom ikke å sende meg en melding og si at dere er interessert, for det kommer ikke til å ha noe å si. Megleren kommer til å ta en avgjørelse om hvem som passer best. Men i hvert fall, den som kan ta over 20. juni, rundt der, det er da jeg skal leie den ut, i hvert fall. Men derfor så tenkte jeg sånn, det er jo perfekt da å ta dere gjennom en leilighetstour og vise dere hvordan leiligheten ser ut, og jeg har aldri gitt dere en leilighetstour. Altså, det var jo det jeg liksom preachet om når jeg flyttet hit for 3 år siden, og var sånn, leilighetstour, dere kommer til å få det. Hvem fikk det? Ikke dere, før nå. Så i hvert fall, nå skal vi gå gjennom leiligheten, og ditt og datten. Let's go, det er derfor jeg har med dette kameraet, for det har større vidvinkel, så jeg får med liksom mer av rommet i samme klipp. Ok. Så her går man da først inn i leiligheten, eller denne døra da. Så når du da åpner døra da, så ser det sånn her ut. Da kommer man inn, og det første man ser da er det jeg kaller gangen. Det blir jo gangen, men du kan jo også bruke dette andre ting, men her har jeg i hvert fall min entrance, because I like the idea of a gang. Først så kan vi starte her da. Her har jeg da et stativ fra IKEA med alle ytterjakkene mine. Dette er ikke alle ytterjakkene mine engang, jeg har en del. Men hvertfall, jeg har hvertfall hengt de her, sånn at det er veldig enkelt å ta på seg jakka. Og jeg er veldig glad i klær, det er derfor det er mye klær i fokus i den leiligheten her. Rima. Og så under her, det er ikke så lett å se, men her har jeg da sko. Så her har jeg sko, og så under her så har jeg en annen skohylle, for jeg har litt sko, men jeg har ikke så sjukt mye egentlig. Men ja, så her har jeg liksom New Balance skoene mine, Jordan skoene mine, der har jeg Air Force skoene, og så har jeg noe Buffalo og Vans og sånt. Jep, og her er telefonen, hustelefonen, nei da, det er ringeklokka. Her har jeg handlenetta mine og sånt, og en caps. Så har det kattedassen til pus. Kjempenydelig. Her så har jeg egentlig, det er bare liksom en sånn velkommen innbenk på en måte. Så her har jeg playbutton min, for den selvfølgelig, jeg er superstolt av den. Hvorfor ikke vise den fram? Og så har jeg en vase med noe tørka greier, tørka blader og ditt og datten. Den lampa her fra IKEA elsker jeg, den er så fin, jeg har 2 av den. Jeg bare vet ikke hva det er med den, men den bare gives me life, you know? Og så har jeg en sånn ting som jeg eide i mange år. Det er en eller annen hånd som holder smykker, så her er alle smykkene mine som jeg bruker da. Så jeg har også et annet sånt smykkeskrin. Den her vet jeg ikke hvor jeg er fra. Jeg husker ikke, det var en butikk på formannsredet, men og her har jeg også litt smykker og sånt da. Og så her så har jeg bare en sånn hylle. Den her vet jeg heller ikke hvor jeg er fra. Jeg tror ikke den er, det er veldig mange som har spurt om den, men og jeg aner ikke hvor den er fra. Men jeg har hvertfall en kaktus, og så her har jeg liksom nøkkelskåla mi med litt tyggis og litt sånne essentials. 2 favorittparfymer. Og litt solbriller, så nå er det veldig sterilt her. Her, altså den benken er fra IKEA. Den er veldig sånn standard, sånn normal IKEA-benk. Dere kommer til å se masse av de her køryene, eller hva det heter for noe. Og de er fra Hey. Merke Hey. Elsker de her. Så her har jeg litt av veskene mine, og så har jeg disse papp
kjøpe boksen fra, jeg husker ikke hva det heter engang, Goodiebox. Det egentlig bare veldig sterilt her, og oppi her så har jeg bare lagring til ting og tang. Så har jeg et speil her, som fra IKEA det også. Alt er IKEA. Her har vi da en, jeg liker å kalle det rotekroken, eller ja, det en krok hvor jeg kan ha da liksom støvsuger og vaske ting, og brannslukningsapparat, litt sånn ring light og alt sånt der, så det på en måte en garderobe, en sånn du kan henge klær og paraply og alt sånt inni her. Så tenker jeg vi skal gå videre til badet. Jeg veldig, veldig glad i badet mitt. Sånn her ser badet ut fra utsiden. Så det ganske god plass på det badet her, men det ikke det største badet, of course, men man har plass til en liten vaskemaskin. Jeg tror man har plass til en stor vaskemaskin her også, men det kommer an på hvor mye plass vi har i dusjen. Dusjen er ikke kabinettdusj, så det bare sånn. Jeg har ikke noe problem med at vannet går utover hele badet heller. Det litt sånn nedoverbakke mot sluket. Så jeg har bare vaskemaskinen min, også en ny kurv fra Hey med litt essentials, og en sånn duftdiffuser, eller hva det faen det heter for noe. Et til sånn greie fra IKEA til å ha litt såp i, for jeg har veldig mye såper. Her det en knag som henger fast, som jeg ikke får tatt med, obviously. Så har vi dusjen, og her har jeg bare såpene mine og ditt og datten. Jeg elsker den dusjen her, jeg elsker den glassveggen her også. Ja, det ser helt for jævlig ut nå på grunn av skittneskøra. Den overfull og ditten og datten, men jeg har i hvert fall, dere skjønner greia. Det plass til ganske mye her inne da. Så her har jeg en sånn hengende køyr til å ha litt sånn essentials også. Så det en ganske liten vask, men jeg ikke har hatt noe problem med både å vaske ansikt eller pusse tennene eller noen ting oppi her, så den egentlig ganske bra. Dere ser jo helt ok. Et svært digg speil, altså wow. Og la meg bare si, jeg elsker altså den steinveggen her. Jeg elsker den. Den så fin. Det bare gjør hele badet perfekt. Her så det hengt litt greier. Og her, favoritten kanskje, for det en sånn hylle her, som dritfint, for da kan du gjøre akkurat hva du vil. Så jeg har bare sånn lys og kaktus og et bilde og ditten og datten. Og det stativet her fra IKEA. Så her har jeg alle produktene mine, som jeg bruker mest. Of course, Icon Beauty. 25% rabatt på iconbeauty.no forresten. Og de plantene her fra IKEA også, de plastplantene som henger. Jeg elsker dem. Jeg har så mange av dem. Da, når vi går fra gangen, så kommer vi inn mot kjøket. Og det, altså, jeg elsker egentlig kjøkkenet, fordi jeg liker at det blått, på en måte. Det ikke sånn normalt. Det ser litt ut som en sommerhyttekjøkken, skjønner dere? Flisene jo en annen historie, de på veggen her. Jeg ikke så fan av de flisene, for det gult og sånt. Men det jeg liker best er det at det en svær hylle oppå her, hvor jeg kan da ha glass og sånt. Jeg elsker den stilen. Så her har jeg bare såpe og litt serinlys og en sånn veldig smart ting fra Kid, til å ha, som jeg har vaskebrigheter oppi. En vask. Ja, beklager. Jeg skulle vaske den her før vi begynte, men whatever. Så vask og sånt, og så har jeg en brødboks, bla bla bla. Her det vaskemaskin. Den ikke sånn, det ikke full størrelse, men den passer perfekt til en eller to som skal bo her. De her også fra IKEA. Bildene fra Desenio. Jeg har alle bildene derfra. Her oppe også, jeg elsker å ha sånne krukker. Fytterakkeren det beste jeg vet. Liksom, se da. Det ser så fint ut, så jeg har liksom, nei, jeg bare elsker det, looken på det. Jeg bare synes det et skikkelig koselig kjøkken. Her så har jeg alle krydderne mine og sånt. Og det veldig mye lagringsplass i denne leiligheten her. Det elsker jeg, fordi det masse skaper og sånt, men i tillegg så det to skuffer under her også. Det snyggt. Det også masse hyller oppå her, som det plass til mye lagringsplass. Ja, har jeg bare kjøleskapet mitt her. Det ikke noe fancy med det. Det et helt vanlig kjøleskap. Alkohol, og så har jeg lagring oppi der, og så en fiolin min, som jeg ikke kommer til å ta med til Oslo. Lyslenker, det synes jeg, altså jeg elsker lyslenker og alt sånt der. Og her så har jeg da bare satt opp et lite speil som jeg kommer til å gjøre noe med. Og så har jeg litt hettegensere bak her. Så går vi videre til soverommet, som kanskje mitt favorittrom. Nå det litt mørkt her, for sola, det bare morgensolingen som kommer inn her. Men senga her en custom-made seng, som 150x190, tror jeg det var. Den i hvert fall 150 bredden. Egentlig en sånn perfekt dobbeltseng. Og så under så det tre skuffer som går helt inn til veggen, så skuffene også 150 centimeter lange da. Altså, hvor digg. Lagringsplass igjen. Og så det hyller her oppe også. Veldig praktisk. Med lyslenker, og så har jeg en TV her, fordi det altså luksus. Enda mer lagringsplass oppå der. Satt opp et skap. Og her har jeg klesystemet mitt, som veldig maksimalistisk lukt. Det ser ikke så veldig clean ut, men jeg
elsker den looken. Synes det så fint å få fram fargen i klærne, og bare det at det litt sånn, ikke kjedelig på en måte. Det litt gøy da. Og så har jeg et stort speil også. Det her fra IKEA. Jeg tror, jeg husker ikke hva det heter. Nissedal eller noe, tror jeg. Veldig fint, elsker det. Dette nattbordet vel fra Klass Olsson eller noe sånt, tror jeg. Elsker sånne svære pærer, det luksus. Og så da går vi jo ut til den lille søte balkongen jeg har. Det ikke svære greiene, men det fader meg koselig altså. Så her har jeg da hengt opp litt lyslenker, for jeg synes det koselig. Og så har jeg bare et lite bord. Og her det da altså rett ned mot togstasjonen, så togstasjonen der. Så det sentralt as fuck. Du skal bare over veien, så du på togstasjonen liksom. Det har vært så digg for meg som har dratt mye til Oslo. Sånn her ser det ut utenfra. Hei. Så da har vi tatt nesten hele leiligheten, så da det bare stua igjen. Og altså, jeg elsker egentlig planløsningen på den leiligheten her, fordi den sånn, hvert rom litt avskilt fra hverandre da. Det en veldig kul sånn rustisk look her, med rustikk da, eller hva faen man sier for noe. Med bjelker og det loftsleilighet-stilen liksom, så jeg digger det. Så når man kommer inn her, så det første man ser skrivebordet mitt. Det også fra IKEA. Med speil, og her sminker jeg meg, og så jobber jeg også her også når jeg ikke gidder å sitte i sofaen. Jeg elsker det. Jeg synes det så koselig. Og så har jeg bare noen Jordans her som ikke passer. Jeg har tenkt å selge dem, men jeg bare får meg aldri til å gjøre det. Og et skateboard, og en plante. Så kan dere få et lite sånn, dere kan få et lite overblikk da, over leiligheten, eller stua da. Elsker leiligheten min. Altså, hadde jeg kunnet tatt med hele leiligheten til Oslo, så hadde jeg gjort det. Fordi jeg bare elsker hele stilen her. Det så meg. Så videre her så har jeg et bord. Jeg bruker det aldri. Jeg spiser aldri frokost her. Ingenting. Men det burde jeg faen meg begynne med, for at hvorfor skal jeg ha det da? Så det bare et enkelt bord med noen stoler fra IKEA. Den der fra IKEA, og de to der fra Klass Olsson. Veldig fine. Jeg elsker liksom at det ser litt klint ut her, men samtidig litt sånn jungel. Her så det hyllesystemet her fra Klass Olsson det også. Elsker det, ikke noe særlig dyrt. Så har jeg bare noen planter her, og litt vinflaske. Veldig fint, og så har man jo et ganske fint overblikk til bakgrunnen. Gården og ut mot gata. Videre her så har vi sofaen, og jeg elsker den kroken her. Jeg synes den så koselig. Altså, se så fin leiligheten min her! Oh my god, jeg elsker den. Her så har vi lyset til Isabel, og så har jeg et lys jeg har kjøpt på Søsterne Grene, og litt sånn duppeditter jeg ikke husker helt hvor fra, men sånn ser det egentlig ut. Sofaen kjøpte jeg på Finn, så jeg vet heller ikke hvordan fra. Og bjelkene, altså bjelkene og plantene og alt sånt der. Jeg elsker det, så jeg har liksom hengt da sånne lyslenker rundt bjelkene her. Sånn når det kveld, så ser det superkoselig ut. Jeg elsker det her. Jeg elsker at det bare henger to svære pærer ned. Elsker det. Så fint. Går du litt inn, fordi det en pipe her som man ikke får gjort noe med, dessverre. Den står der. Så her har jeg liksom fått plass til TV-en og sånt, og det en veldig svær TV da. Det en 60-tommer eller noe sånt. Men i hvert fall, jeg har TV-en her. En superfin hylle. Elsker det her. Med bildene og kaktusene og den planta som jeg elsker. Med liksom polaroid-kamera, litt sånn ting at jeg love it. Her så en liten sånn kaffestasjon, fordi jeg har ikke plass til liksom alt det der på kjøkkenet. Sånn ser det ut. Du den fineste jeg vet om, da. Ikke du den fineste jeg vet om. Og så her, så har jeg bare satt en sånn tralle fra IKEA. Det en sånn kjøkkentralle, tror jeg egentlig, men jeg synes den var superfin å ha her, fordi det en sånn krok, sånn weird ass clock. I don't know how to use it, you know. Så da skaffet jeg bare den tralla her som kan stå sånn, for ikke gjøre det så awkward. Så ja, det her min leilighet. Det her leiligheten min. Det er ganske svært egentlig, eller det jo ikke sånn drittsvært så klart, men det ikke så lite heller på en måte. Så, det egentlig min leilighet. Jeg håper dere likte den her leilighetstårn. Jeg skulle jo så klart ha gjort det tidligere, men jeg har bare aldri blitt fornøyd, og så nå det såpass ryddig her at nå kunne jeg gjort det liksom. Jeg har brukt så mye tid på å rydde og vaske de siste dagene at liksom. Det skulle ikke vært mulig. Nei, jeg håper dere likte videoen, og hvis du likte videoen så gjerne inn en thumbs up. Og så snakkes vi helt enkelt i min neste video. Husk at annonsen til leiligheten min ligger under. Håper jeg at noen blir interessert og har lyst til å flytte til leiligheten min. Yay! Okay. Love you!